Hei Tid, og god morgen. I alt jeg lykker å komme med sånn litt video brought you here. Det er sånn at man ser ofte en av og verst av Facebook og meninger om imensk ting som folk har. Og en dag så sa jeg en status til noen som har skrivet om dette her. Det er sosialen fra 12. mars. Og det som av forskjellen så ikke vet så Peter, og han fortalte så sin søv inn i blandet om at han var lengt ute i misbruket av hasje. Og så stendte jeg litt om her hvordan han kom på skjort og hvordan han hevde det, og ja, han hevde radio det, og det er så høyde var øsne, så det er åttende affære. For lengt inn og gjetter her, så er det her alltid jeg kjøver en ordentlig geogrøn, og absolutt en av forsøy verst. Men hesten her som skriver i denne her statsen og leier seg mynden ut, var ikke samtidig tøy. Han helt dette var absolutt ikke noe som burde enda en forsøy. Ja, burde kanskje slett ikke være unøk å bli. Ja, dette var så ondsant, og jeg vet ikke. Det var tøvnene var sin til jeg vet ikke hva man sier. Og her kom en gang vi med skikker til dette her. Det ble så tjekk, og akkurat møter, og akkurat parste vi snedet som vi skriver etter, og til oss i ordene, det skal det være. Det skal være til sunt ofte når jeg skal bare tjekk. Og særlig var det två her på en som jeg snedet som skriver en av statusen og en annen som tar veldig samt der om etter at dette har ikke hjemme, hva skal det bli? Og øyne den maten som det ble skrivet på helt i hver øye. Jeg selv holdt det var noe så negativt. At nå høyes ned Peter skift hasje ut vi Ritalin. Faktisk det eneste måned var nå at nå var det staten som var pusher. Arne var det kanskje noen krimineller, noen hjørne som selgte der her, ja. Så nå var det staten som knapt ble en pushere. Og tøvnen utover til at Peter var akkurat det samme. Det var bare det at nå fører jeg staten han vi stoffen. Og så en annen skriver så snitt at ja, det var absolutt ikke noe å være stolt av at man har skift ett slag ut vid ett annat. Man är stadigväck som man har skift ett avhängighet ut vid en ära. Så det var inte så negativt, helt i själv. Jag var nekvar ära vid mig och jag fanns att komma in och allt där. Men det fick mig huxa. Jag inte om det här vi ADHD, fast med ADHD och ägstna Høylova. Det er såleis at nekk folk som har ADHD har utrolig godt av å få Høylova. Og nekk folk, jeg samarbeider snitt, jeg tenker det er jo alt for noen følger som Michelle og Leanne som holder til at disse følelsene som får ADHD Høylova ganger skøyv og vi arbeidde og meldet den dagen. Og det har fikk meg også om at kanskje er det for løyde oppløsning at jeg kunne ikke om ADHD og om høylveien er kanskje ikke veldig for gøy. Og øsne holdningen til høysene personen helt det var en negativ holdning. Det är så många personer som var uppgivna i tjänsten. Det är personer som har gav utbyggning, LIS, universitetet och falskaskola där. Så det är inte några dumma runt där. Men det lyckas att det här var
en holdning til det her som er helt vær senter. Ja, senter knorslet, for jeg sier det akkurat som er. Torskel Sjåen, jeg har lov av sin mening. Til mot å endre seg på, og til bedre har vi at følgen, vi kunne nesten si hva vi vilja, og den er ferdig at happa og så hardt. Men til ferdig med bare halte at til for lille vita, kan jeg kunne falle om meg til. Det er således at ADHD, altså høylevaren til ADHD, han er ikke vennet annen for en som hever ADHD. Han ble ikke arbeidet av deg, han ble ikke skøyver av deg. Etter sånne statsen og dømen, så holdt det som man kanskje har falt til. At man har skiftet en pusher ut ved en annen, og nå er det stater som er pusher, ja. Og tantone som var i sånne var at altså, spiller kører vågjere, det er bare det, nå er det landet som fører det ved stoffen. Og hvis vi tar en person som ikke gjør radio det, og han tar litt av liten dømes, ja, så blir han arbeidet av det. Og en som høver ADHD og Ritalin kan skal passe vel til han, han blir ikke arbeidet av det. Og til er simpelthen til å gjøre dere høyde, ikke er lykke som tja, en som ikke har ADHD, til er gulig, ja, til er gulig enkelt, men øl innviklet. Jeg får ikke komme ned til. Sjølver, det er ikke er ADHD høyde, jeg har funnet det. Stafet, selv om jeg kanskje visste det av en ekvarna sari at jeg er i dag. Men nå har vi så finnes det stafet, og jeg tar ikke høyla. Og for meg personlig, så kan jeg lykke fortelle og lyssne der, at jeg var nok så bensjen å begynne ved at jeg begynne å tage det, at jeg tror kanskje at jeg for at missa min kreativitet vid til dømmest at jeg maler og så hardt. Og at jeg får affære kanskje, jeg får kjøre noen kreativer og kanskje misse hoven fyrt ned. Og det er slett kjent, jeg er akkurat noen produktiver som jeg alltid har vært. Og jeg kanskje enda mer til at nå har vi bindet til å stande her nekt langere. Så det bare blir positivt, hvis man også har alle røyer. Og annars, og i gjerne stedet så er løyve som er hendan orekven som man har haft och isär hon är kär så till brottar mer och till brott för eller näckfolk till som täcka höjlva att jag fick ett gott liv så till sitt harmligt halt i är att vi har folk som i 2021 som kanske vita så lite om det här. Tui tokti er bara lukka leggja til ut, bara lukka som at kunna falka byggelig-syndrom altså fyrir en person som hever ADHD og teker høylva, så er det ikke sjøys at vi kommer til genker skuid gjør vi melder, slett ikke. Jeg hoksa i øysne, er det sjøys at anker over hova kvar enn lilla vimersing ut, kommentere eller skrive akkurat vi var kjent i ADHD og Øysene her vi at anker vi kanskje være sin til knorsletter vi ser noen uttalsen så bare røyne halte en fitte en pene en tøvne og halte fokus og tro på det kan i stedet for det at affære etter mann og nær så til er lykke som til som jeg har på hjertet morgen. Annars får jeg ikke til å kunne ødelen en god an det på å gjøre. Og ja, jeg får nok å komme etter vi omkring 17.